Hver gang du forlater meg av Linnea Myhre. Boka her, den handler om et kjærestepar, hvor den ene parten ikke vil være kjæreste lenger. Jeg-personen blir forlatt av kjæresten sin, og grunnen hun får til at han vil forlate, det er at han trenger tid for seg selv, men at han fremdeles elsker. Han fortsetter å ta kontakt etter at han har gjort det slutt, og vil fremdeles være sammen med meg, invitere meg ut, så ting er egentlig som før, bare at de faktisk ikke er sammen lenger. Det blir veldig forvirrende for jeg-personen, selvfølgelig, vanskelig å forholde seg til. Linnea Myhre beskriver veldig godt denne skammen og denne vanskelig med å løserive seg fra noen som du elsker så høyt, men som ikke elsker deg tilbake. Den er ganske rå i uttrykket. Veldig sånn rent og godt språk i boka her. Og alle som har vært forelsket eller hatt kjærlighetssorg vil kjenne seg igjen i beskrivelsene som Linnea Myhre gjør i denne boka. Les den.